Hei, Ellen. Hei, Ellen. Det Stian Seddel fra DNB som ringer. Ja, hei. Du, jeg ser du har begynt å bruke Vipps på mobiltelefonen din. Ja. Det vi veldig glad for. Og så har du også satt opp en sånn algoritmisk giverfunksjon. Alt det? Ja, du jo veldig generøs her, for du har jo programmert den til å gi til tilfeldige veldedighetsformål hver time. Nei, det gjør jeg ikke. Jo, du har krysset av her at det på algoritmisk giverglede, så har du krysset av på da du registrerte appen. Så der, der for eksempel gikk det akkurat 1000 kroner til Redd Barna. Som du, men du gir jo pengebeløp flere ganger i timen har du krysset av på her. Nei! Jo, du har det altså, så det bare tenker å sjekke at det stemmer der, for det jo ganske mye Nei. Der. Gikk det 500 kroner til Fremskrittspartiet akkurat der. Hæ? Så den plukker da, nå, nettopp? Ja, akkurat nå. Det har jeg aldri hørt. Og du har ikke det, nei. Så der også ga du 700 kroner, ser jeg nå, til Kreftforeningen. Nei, går ikke det an å ta tilbake? Vi kan ikke ta tilbake det du har gitt, men vi kan stanse det. Ja. Så der, oi, der ser jeg det gikk 7000 kroner til flytogets venner. Jo, men det jo ikke så mye penger inne. Nei, det jo derfor jeg ringer, for det blir jo et ganske solid overtrekk her nå. Ja. Der også, 1500 kroner til Foreningen for Folkedrakters Fremme. Hæ? Så spørsmålet om du ønsker at jeg skal fortsette, eller om jeg skal stanse den for deg. Stans det. Fordi der, oi, der gikk det også 10000 kroner til Leger uten grenser. Men det jo et godt formål da, så det... Stans det. Og der, 1700 kroner til Bompengepartiet, men de ser jo du støtter regelmessig. Nei, det gjør jeg ikke. Nei. Nei. Men du sikker på at du vil ikke gjøre dette her, du? Nei, dette vil ikke jeg gjøre. Dette Nei, så du synes at jeg skal stanse det før det går... Oi, sant, der gikk det faktisk 7000 kroner til. Hæ? Tobakkindustriens støtteforbund står det her. Var det planlagt? Nei. Så du synes jeg skal stanse det? Ja, takk. Ja, vil du jeg skal stanse det nå med en gang, eller skal vi vente? Med en gang. Med en gang? Ja. Du vil ikke tenke litt på det en stund? Til... Nei. Der også gikk det faktisk til Vigrid. Hæ? 3000 kroner, hva ville du gi til den? Nei, absolutt ikke. Nei, for det flyr jo ut, så det vel kanskje... Jeg har ikke så mye penger å stemme. Ja, men det går jo penger hele tiden, så du synes det at jeg skal stanse det? Ja, jeg bare fatt begriper ja, ikke sant, hvordan, hvordan det har gått. Nei, der også ser jeg faktisk 10000 kroner gikk det rett ut der nå. Hva i all viteste verden? Jorda er flat.no. Nå ringer jeg politiet. Ja, de har du også gitt til, ser jeg. Politiets Fellesforbund. Oi, der gikk det penger til Steffen. Det er sønnen din? Ja. Det var resten som gikk til ham her, faktisk. Hæ? Ja, det renner ut her. Det er ikke tull. Kan det hende at det bare er tull? Er det? Kan det hende at sønnen din bare tipset P4 om at mamma kanskje ville gå fem på? Nei, ikke så galen. Jo, du tykker... Går det greit med deg? Ja. Jeg tror du kan ta det helt med ro. Tenkte jeg ikke at det... Jeg tenkte, nå er det enten bedrager, eller så er det tull. Og så var det faktisk begge deler. Men du, gratulerer med Vipps på telefonen din, da. Jo, takk. Får du det til? Da skulle alt være i orden. Ja, vi får håpe det. Ja, jeg skal ta den i striper. Ja.